Hei sammen sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny La oss bygge episode. I dag så tenkte jeg at vi kan begynne på badet her oppe I andre etasje. Så det vi da først og fremst gjør, det jo å sette inn noen lys. Kan vi altså sette inn den her, for det ikke så veldig stort badet her. Og den der kan for så vidt også funke på det badet her, men vi får se den bitt litt. Da går vi inn på VVS, og så setter vi, for det vi egentlig bare trenger her egentlig basically bare en toalett og en vask. Det spacet litt på hva jeg egentlig skulle si, men skal vi se her, for det vi kan gjøre da, for døra må stå der på grunn av den. Så da tar vi og går inn, vet du hva, jeg har lyst til å ha den her, ja. Setter vi den der, og så tar vi inn et toalett. Kan vi sette inn den her, for eksempel. Og så tar vi da og går inn på dekorasjoner og annet. Og så blar vi oss ned til vi finner den her, fordi den har jeg lyst til å sette inn. Og da må vi da skrive inn bb.moveobjects. Sånn, nå har jeg klart å ta av den der shortcut modmet, fordi jeg skulle spille inn noen episoder, og så har jeg bare glemt å legge dem inn igjen. Og da må jeg skrive inn hele ordet, så ja. Men det skal nok gå ganske greit, ja, også likevel. Skal vi sette inn den der? Ja, why not? Men jeg har ikke lyst til å ha den helt inntil der. Jeg har lyst til å ha en liten glippe der. Nei, vet du hva? Vi kutter ut den, og så setter vi inn en vegg der. Inn der, og inn der, og så setter vi inn den sånn. Og så tenker jeg at vi kan sette inn et vindu. Nei. Nei. Den for stor. Jeg har på en måte lyst til å ha den der, men liksom den høyden der. Kanskje den der da? I en annen farge da, selvfølgelig. Tja, why not? Why not? Kan vi ta den der, for det vel ikke noen andre her. Nei, det det ikke. Så da tar vi den der, og så... eller nei, vet du hva? Vi dropper den der. Tar vi den ut der. Og så setter vi da den tilbake igjen der, og så tar vi og går på den, og så inn på den. Og så, vet du... tar vi inn den overalt her, og så vil jeg da ha en sånn liten sånn litt sånn annen farge her. Fordi her, så tror jeg kanskje jeg vil ha inn den fargen der. Kanskje. Jeg har ikke helt bestemt meg nå, fordi jeg har egentlig litt lyst til å ha den der vampyrpakkegulvet her. Og da funker det ikke med den. Nei, det gjør det ikke. Nei, det der ble rotete, så den dropper vi. Vi kan ta den. Men det funker egentlig med det her da. Kanskje skifte det her, for det synes jeg ikke helt passer så veldig inn. Går vi da inn på VVS igjen, og inn på der. Den kan vi sette inn der. Og så kan vi da ha... inn på dekorasjoner, og så kan vi da ha en sånn, guri, hvor den? Der. Kanskje skifte plass der også, sånn at den der, og den der. Det kanskje bedre med den. Jeg tror kanskje det. Vi setter den der I stedet for. Og så går vi på speil, og så finner vi et fint tett som vi kan ha der. Kan vi sette inn den? Og så setter vi da inn, jeg tror kanskje ikke jeg vil ha den der, men dorull må vi ha. Sånn. Og så heiser vi opp den her. Bare se at den treffer riktig der.
Der er den under, så da heiser vi opp 1, 2. Sånn, altså. Slik, og så må vi ha en sånn da. Sånn, der. Og så tar vi da, og så går inn på lys, og inn på taklys, og så setter vi inn to sånne her. Så setter vi de sånn, de er ikke like der nå, så da setter vi dem mer sånn. Perfekt, og så setter vi da inn et bilde der. Jeg vet ikke helt hva jeg vil ha på veggen der, men... Altså, den passer ikke så veldig godt inn, men jeg har aldri sett sånn her før. Det er egentlig noe jeg elsker med det spillet her. Altså, det spillet her er jo nå 3 år gammelt, men allikevel så finner man noen ganger sånn ting man aldri har sett før, og det synes jeg er litt kult. Nei, ikke den der. Men vi kan kanskje sette inn den der. Få litt liv på den veggen her. Og så kan vi da sette inn en sånn, og så setter vi inn noen sånne. Vi setter inn to slik. Perfekt! Tror jeg kanskje at jeg vil sette inn den litt lenger ned, og så kan vi da sette inn noen sånne... Nei. Setter vi den der. Perfekt. Da er den ferdig. Da er det det her da. Dette skal jo bli litt spennende. Fordi her har jeg ikke peiling på hvordan jeg skal gjøre det. Men det mest logiske stedet her, det er jo å sette inn TV og alt det her. Så kan vi... Ja, vi finner en løsning her, garantert. Men da begynner vi med elektronikk, og så TV, og så setter vi da inn den der. Og så går vi da inn på overflater og på benker der, og så velger vi da en litt mørk farge. For eksempel den der kan funke. Jeg har bare lyst til å skru av den koden der. Skal se hvordan jeg gjorde det her igjen. Nei, jeg husker ikke. Så da bare skriver jeg den inn manuelt. Sånn. Sånn, sånn og sånn. Og så tar vi den her. Hvilken... Det er ikke den der. Er det den her da? Nei. Den da? Nei. Den da? Nei. Hvilken er det da? Ok, fjern den og fjern den. For det er jo den her alfabetafonen. Det skal jo være da, denne alfabetafonen. Det er ikke den. Det er ikke den. Ikke den. Da må du være den. Men den passer jo egentlig ikke helt inn i fargen. Ok, jeg må bare ta ut det her, og så prøver jeg å få inn en farge som da passer litt bedre inn med den. Det er ikke den. Nei. Nei. Er det da den her da? Ja, det er sikkert bare på grunn av noen skygger eller sånt nå da. Så det er sikkert bare derfor den gjør sånn der. Og så setter vi da inn den. Vi vil ikke ha den høyden der, jeg vil ha den høyden der. Setter vi den slik der. Kan vi ta inn TV-en litt høyere? Bitt litt høyere også. Sånn. Der, kanskje. Og så tar vi da inn elektronikk. Og så kan vi ta inn sånn her. Den, på den der, så tror jeg kanskje at jeg har lyst til å ta inn en, ikke komfort, men overflater. Og sånn sånn. Det ble ikke noe kult. Så vi tar tilbake da. Men da går vi under dekorasjoner, og så setter vi inn en sånn, og så må jeg skru på den koden her igjen, og jeg savner shortcut-moden min helt sykt, for jeg tenkte bare å skrive M. Og så var den saken grei, og hvorfor går ikke den der opp? Da bare setter vi den der, og så prøver vi en til.
da funker det, vet du. Sånn der. Og så går vi da inn på lys, og så tar vi da bordlys. Og så den der kan vi egentlig bare sette på gulvet. Kan vi ta den der? Og den der. Ja, jeg tror kanskje det går greit, ja. Nei. Sånn, der. Og så tar vi da et bord bak her. Nei, vet du hva? Vi begynner med sofa først. Vi tar med den her. Jeg tror kanskje jeg har lyst til å ha den sofaen her, kanskje. Og en annen farge. For eksempel... Den der er jo veldig safe, da, men den er kjedelig. Ja, men vi kan ta den der. Nei, vet du hva? Den passer ikke helt inn. Nei. Nei, vet du hva? Da tar vi den her. Og så bare velger vi en annen farge etterpå. Er det ikke noen sånn småsofaer i den der? Er det en groen av den her, da? Blir det den? Det, jeg tror det skal funke, altså. Setter vi da den sånn at den blir slik, ja. Så setter vi da den der. Så setter vi den inntil der. Kanskje vi skulle ha tatt opp den der, og så tar vi da den litt lenger bak, sånn der. Klipper dem så vidt, vidt litt, sånn. Det tror jeg kanskje blir litt bedre, og så setter vi da den inn her. Sånn for eksempel. Og så tar vi da inn overflater og små bord. Og så setter vi inn da en sånn her. Skal vi ta en farge som er litt fin til. Skal vi velge noen farger, kanskje? Nei, jeg tror kanskje at jeg har lyst til å ha den der. Så tar jeg heller noen farger på... Åh, gud, nei, den der var ferdig til. Nei, vet du hva? Bort, bort, bort. Og så går vi på komfort igjen. Tre setter. Tar vi inn den der. Og så tar vi inn den der. Hvordan står den der til der? Sånn cirka slik. Og så setter vi da den inn... Der, sånn cirka. Jeg vet at det klipper i hjørnet der, men det går greit, det også. Det må vi overleve. Nei, vet du hva? Jeg tror ikke jeg klarer å overleve det der en gang. Er det noen andre sofaer jeg kan bruke da? Til en sånn... Jeg tror kanskje ikke... Det er liksom den der, men jeg synes ikke den er så veldig fin akkurat. Skal vi se hvordan det blir. Problemet med den er at du får den der dulten der. Og vet du hva, da er det faktisk litt bedre med den der klippeglitsjen der. Faktisk. Da går vi inn på overflater igjen, og så småbord, og så finner vi da... Et som vi kan bruke på hjørnet der. På begge sider, egentlig. Ja, det er kanskje best med de her. Vi skal se hva som er her. Nei, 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 nei. Det var ikke noe fint der heller. Å gud, den der klippen der er irriterende, altså. Sett den litt linje her. Så gjør sånn da. Slipp den der sykt irriterende klippen.
Men da blir det tull i forhold til lengda. Komfort, to setter. Sånn har vi ikke som to setter, vet du. For det hadde vært alt for enkelt. Hva gjør vi nå? Altså, det funker, det bare det at den siste plassen her blir på en måte litt langt bort. Men det tror jeg egentlig skal gå greit, jeg altså. Da går vi da inn i dekorasjoner, og så finner vi da en fin gardin til her. Ja, vi tar de plene hvite her. It's okay. Sånn, der. Så trenger vi da et stuebord, overflater, sånn stuebord. Kanskje vi skal ta en sånn, den der er egentlig veldig fin, faktisk. Setter vi da den sånn cirka der, og så går vi da og plukker opp den, og så setter vi den på bordet der. Og så finner vi da under dekorasjoner, så finner vi noen tepper, og finner noe som kan passe til her. Nei. Jeg er litt usikker på det, så vi skal ta det her. Klipper den utenfor det hjulet. Vi sitter på den der, cirka. Skifter farg på den. Den er jo fin da. Den kan vi ha. Og så setter vi da inn i hjørnet der, så setter vi da inn en sånn lampe. Hvilken vil vi ha der da? Setter vi den sånn den. Vi setter den der. Ja. Funker det der? Gjør det ikke det? Ja, vi sier det vi. Og så går vi da inn under dekorasjoner og plante. Så finner vi da en stor en som vi kan ha bak her. For eksempel den her kunne funke bak der. Du, kanskje vi kunne hatt den i hjørnet der? For eksempel sånn der, klipper den ut her. Ja, men det går fint. Det ordner seg. Kan vi da gå inn i lys igjen, for nå blir det litt mørkt borti det hjørnet der. Og så den, ja. For eksempel der. Ta den på begge sider der. Det funker greit. Sånn, og så tar vi da her, så skal vi da ha inn et spisestubbord, for det har vi, ja vi gjorde det bare sånn der, stemmer. Det som er greia er at jeg spiller inn det her bare en gang i uka, og da glemmer jeg litt hva jeg tenker innimellom. Men det er for at dere skal få lov til å få muligheten til å få være med og forme det her. Så det, hvis det er noe du har lyst til å endre eller komme med forslag på, skrik ut, så kanskje... Det er din mening som blir med neste gang. Men komfort og spisestuestoler. Her er egentlig litt kule.
føler ikke helt at det passer inn. Ta de her, kanskje. Lys og taklys. Den kommer veldig langt ned. Sånn. Går vi inn i dekorasjoner og tar vi inn noe under bordet her, for det ble litt tomt der. Blir det litt mye med den siden av deg? Ja, det blir litt mye. Sånn, den der, og så forstørrer vi den ytterligere, som for eksempel. Perfekt. Jeg tror kanskje jeg har lyst til å bytte bordet her. Jeg vet ikke helt om jeg likte det likevel. Så jeg tror jeg har lyst til å ta den da. Også komfort og stoler. Da vil jeg faktisk ha de her. Så har vi de blå der. Nei, ikke de blå. Herregud. Hva tenker jeg på? De hvite da. Og så går vi inn i dekorasjoner. Og dill. Eller blomster. Sånn, der. Det mangler på en måte litt i kroken her, føler jeg. Men hva jeg vil ha der, det er jeg litt usikker på. Kunne det funket med en sånn, men? Bare prøve en annen inntil der. Den, for eksempel, er litt kul, da. Jeg tror alltid det er litt sånn spennende med hvilken farge man skal ta. Den kan funke. Sånn, der har vi en sånn der pipeting der. Det må vi ha da, vet du. Går vi inn der og der, og så setter vi inn en sånn her. Perfekt. Bak der da, så kunne det kanskje... Nei, vet du hva? Det tror jeg kanskje ikke at jeg skal gjøre... Skal vi se her... Nei, det dropper jeg. Så det går nok fint. Men, vi kan ta inn noe å ha over peisen her. Den blir for stor. Nei, jeg vet ikke helt hva jeg skal ta inn her, da.
Kanskje vi bare skal gjøre så enkelt og bare ta inn en sånn da. Det tror jeg kanskje er det enkleste her. Og så setter vi inn noen sånne lys der. Setter inn et fruktfat. Ja. Der, for eksempel. Noe mer vi trenger her da. Jeg vil på en måte ha en ting til på det, men vet ikke hva jeg skal da finne på. Kan du sette seg noen sånn da, for all det? Ja, det tror jeg vi gjør. Og så skal jeg bare se at alt er i orden her i forhold til lys. Det er det, perfekt. Så hvis vi da går ut her nå da, og så setter vi da inn en grill her. Da går vi på apparater og grill. Kan du sette inn en sånn da? Hvorfor har jeg ikke satt inn den? Åja. Trykket på feil sted. Men jeg tror kanskje at det er bedre å ta det på den siden her, ja. Setter vi da inn den der, og fjerner den. Setter vi da den inn, for eksempel der. Og så setter vi nå et lite bord inntil veggen der. For eksempel av det her. Bare snu det sånn. Eller er kanskje det her litt finere? Ja. Vi tar den, og så setter vi inn noen stoler. Da kan vi bruke de her, for eksempel. Sånn. Ja, men det da tror jeg er greit, altså. Jeg vil bare flytte den her bittelitt. Nei, det gjør vi ikke, for da hopper den opp. Men den går greit der allikevel også. Funker fint. Det er bare at den... Jeg tror kanskje den bommer litt, men det går helt greit. Og så, hva er det da her? Her har jeg lyst til å gjøre en bitteliten ting. Først og fremst så setter vi da den... Oi, nei, ikke gjør sånn. Vi tar den sånn, og så tar vi da den vekk der. Tar vi da og kopierer inn den... Der, og så setter vi nå en dør der. Kan vi sette inn den her, for eksempel. Sånn. Og så vil jeg da ha en trapp opp her. Tar vi da den der. Setter vi da den inn sånn. Supert. Og så tar vi da og setter den her, sånn, der, og der, og bortover der, og der. Ja. Det tror jeg blir greit, og så setter vi da inn en dør inn hit, for eksempel av denne der. Og så tenker jeg da at her inne, vet du, eller vent litt. Jeg tror jeg må gjøre om litt her. Tar vi da den der, og så... Gjør sånn. Gjør vi da sånn, og så setter vi da denne sånn, og der og der. Også på den lille dulten der uten noen ting, så setter vi da inn en sånn, ikke tapp den der, slik, altså. Eller kanskje, nå begynner jeg å få litt forskjellige ideer her, kan vi ta inn den der, og så setter vi da inn... Den, ikke den kanskje, men hva med den da? Why not? Setter vi inn den? Nei. Nei. Skift til en hvit farge. Tar vi da den der. Funker fint.
Og da tar vi nå en dør her. Men da tar jeg noen sånne dobbelt dør. For eksempel den der, bare en annen farge. Ja, eller den. Ja, det var kanskje den dør her jeg tenkte på. Det var det. Så tar vi da inn den der. Fjerner vi den. Sånn. Og så tar vi da og fikser et lite toalett her. Og så har vi da... vi da har en sånn liten... Jeg vet ikke helt hva jeg tenker her. Ja, men da tar vi da den sånn, og så har vi da, gjør vi sånn. Setter vi inn en slikken der. Og så har vi da dør inn til toalettet der. Og da den, og så tar vi da den. Ja, det skal gå greit. Dette var inne der, så har jeg lyst til å ha denne der. Og så bare borti her, liksom. Og så setter vi da den inne der. Og så der setter vi da inn den her. Og så inne der, så tar vi da inn den der. Ja. Da tar vi noen sånn lys brunfarge på veggene her. Og så inne her så tar vi da en... For da blir det på en måte litt sånn der... Hvis du får gjester og sånn, så kan de på en måte ha sitt eget fristed her, liksom. Og så i tillegg til at det her da kan være sånn kontor til daglig... Men vi har vel ikke det nede her? Jeg tror ikke det i hvert fall. Soverom, soverom, bad... Nei, det har vi faktisk ikke, så... Og så er det egentlig veldig greit å prøve å få inn det her. Det er mulig at denne episoden her blir litt lengre, for nå er vi snart ferdig. Eventuelt at jeg da tar den og kutter da etter tre kvarter her. Altså det er om sånn 13 minutters tid nå, og så får jobbe litt ute, for jeg kom plutselig på at vi har litt å gjøre der også. Så da blir det i hvert fall en episode til. Så slipper denne episoden her å bli så innmari lang. Men, inne der, så tror jeg kanskje at jeg har lyst til å ha de her, da. For å få litt farge. Og så trenger vi da å ta inn et vindu her. Da kan vi sette... Nei, ikke den. Vi trykker på E. Setter vi da inn et vindu der, og et vindu der. Så vil jeg på begge sider der. Ja. Det ser greit ut. Kanskje flytte den litt lenger dit, og så setter vi da inn en sånn den der. Ja. Why not? Det funker. Det funker indeed. Men, skal vi se. Da går vi inn på lys for å få litt, bare sånn at vi ser hva vi driver med her. Setter vi inn den, og så setter vi inn den der. Setter vi inn den der, og den der. Slik. I gangen der så er det ikke så veldig mye å gjøre, egentlig. Ja, vi skulle egentlig hatt noen fliser eller noe sånt noe til... Kanskje vi skal ta noe treverk. For eksempel den her kan vi bruke der. Og det samme oppe her i gangen. Perfekt. Og så kan vi da begynne med... jeg vet ikke hvor jeg skal begynne. Vi kan begynne her. Tar vi da inn og tar inn en sånn
dusj her. Da tenker jeg at vi kanskje kan ha den her. Den der. Og så setter vi da inn en sånn vegg her. Tar vi da samme farge på begge sider der. Og så setter vi da inn en vask der. Kan vi sette inn to av... Nei, ikke den. Vi kan sette inn to av den. Og så tar vi da på veggen her, så tar vi da... kanskje det er bedre å ha vasken her. Ja, det tror jeg faktisk. Fjerner vi den, og så setter vi da inn et toalett på den veggen der. Det var kanskje litt stor plass til toalettet her, men det skal vi nok få løst på en eller annen måte her. Der tar vi da den, og så tar vi inn på dekorasjoner, og der, og setter inn en dorull der, og så tar vi inn... Da kan vi ta den sånn her igjen. Sette den inn der, og en inn der. Og så setter vi den sånn her igjen. Det er bare på grunn av detaljer. Kan vi ta den sånn den ved siden av her. Opp, feil knapp. Sånn. For eksempel. Og så der så setter vi da inn en sånn plante. Ikke den. Men vi kan for eksempel sette inn den her. Det funker fint. Hva mer var det jeg tenkte på her? Å, herregud. Det der var en gjesp. Nå blir det mye E her, for jeg vet ikke helt hva jeg egentlig vil gjøre her. Så jeg må egentlig bare tenke mens jeg snakker med dere her, så... Beklager for det, hvis det blir irriterende med mye ø. Tar vi inn den der, og så vil jeg sette inn noe over vinduet her, for eksempel da en sånn. Da må vi da fjerne den bittelitt, sånn. Ja, men jeg tror kanskje badet er greit der nå, ja. Kanskje ta inn et lite teppe på gulvet. For eksempel den der er jo veldig grei. Jo, og så må vi få inn sånne små detaljer her. Da tar vi den der, og så setter vi den der. Ni, til vi får den opp dit. Da setter vi da den sånn. Sånn der, kan vi sette inn den der for eksempel, nei, ikke den, men vi kan ta inn den der i en annen farge, for eksempel den. Sånn, det funker helt fint. Og da inne her, så kan vi da sette inn en seng. Nå må jeg begynne å følge meg på tida, for det tida går så innmari fort når man har det så gøy som jeg har det nå. Hvilken seng skal vi ha? Det er jo en gjesteseng, så det trenger liksom ikke være en sånn veldig fantastisk en. Ikke så stor, kanskje. Eller hvis vi tar og flytter den ut dit, så funker jo det. Ja, vi kan ta den der. Kan vi ta den fargen der? Overflater og små bord. Hvilken farge var det kontet at lignet mest der da? Sånn, kanskje? Sånn der, og så går vi da inn på lys og smålys. Og så finner vi da noe vi kan ha ved siden av senga der. Nei! Ja, den funker. Og så inn på dekorasjoner og sånne bilder. Og så tenkte jeg kanskje at vi kunne ta inn de der lange bildene her. Slik, og så setter vi inn noen gardiner her.
For eksempel sånn, eller nei, vet du hva, jeg synes det ble litt mye. Den krasjet helt. De var fine. Da er jeg bare nødt til å flytte bordet her bittelitt, fordi det klipper inntil. Så jeg tar den varmere der, og den varmere der. Det funker greit. Og så setter vi da inn et teppe. Nå må vi prøve å få litt sånn plen på grunn av gardinen. En plane der, men den er kvit, og det vil jeg egentlig ikke ha. Det ser ut som jeg kanskje må gjøre det da, hvis jeg vil ha den sølsen jeg vil ha her. Ja, greit. Den var for så vidt ikke helt kvit den da, men... Ja, kanskje vi skal ta den der da. Sånn, der. Og så tar vi og bytter taklys til noe annet. Lys på taklys. Vi setter den sånn den, det blir veldig gult lys av, men det går helt fint. Og så er det da her. Først og fremst tenkte jeg da at det her skulle da være et kontor, ikke sant? Så ja, er det mest logisk da med den veggen der. Da vil jeg da ha noen bokhyller her. Og da setter jeg inn for eksempel den her. Nei, den passer ikke. Så da tar vi den der, og så tar vi da inn et skrivebord. Velger vi da... nei. Nei. Kan ta den der da. Og se om den der kommer en litt annen farge. Oi, den er fin. Den velger vi. Den stikker ikke gjennom, nei. Fint. Good, good, good. Går vi da på komfort og inn på den. Og så setter vi da inn en sånn her. Det er ikke at den skal ligne litt på den fargen. Eller kanskje ikke. Nei. Men da tar vi den... Det var blå, det er blå. Vi tar den da. Elektronikk og PC, og sett inn den der. Ble det egentlig veldig plen på den baksiden der, men... Hvis jeg da for eksempel gjør sånn... Nei, vet du hva, jeg likte ikke helt det der, ja. Overflater, og så tar vi da inn en sånn... den krasjer litt på farge. Funker ikke helt sånn som jeg ville, fordi jeg finner ikke noe som er passende farge. Vi kan sette inn den da. Sånn, og så dekorasjoner og bilde. Skal se om jeg bare finner noe enkelt jeg kan ta inn bak der. Sånn for eksempel skal jeg bare skifte det til en annen farge her. De to der funker kanskje litt hardt på grunn av den siden. Vi kan gjøre sånn vi. Funker fint, og så tar vi da inn en blomster, bare for å få litt liv i det hjørnet der, for det ble veldig fargeløst. Sånn for eksempel, setter den der, og så tar vi på lys og bordlys. Nei.
Ja, vi kan ta den. Og så tror jeg at jeg avslutter her, for nå vi på 3 kvarter, så da ses vi igjen neste gang. Og da har vi egentlig igjen bare utområdet her nå, så vi nærmer oss målet dere. Og kom gjerne med innspill hvis du har noen, og legg gjerne igjen en tommel opp hvis du liker den serien her, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!